还是在。哎，他比了他。啊。哎呀。哎，等等。不是我这里工人。Har vi spilt opp på barneskolen her før? Ja, men det er for det vann, da. Bare barnehage. Så man får til å spille inn lysene litt, her. Det er det. Jeg er fornøyd i det, man har fått gymsal og sånn, du vet. Yes. Så det var det vi hadde lyst til å gi til dere i dag, ja. Jeg har jo på hånden på like metall. Ja, det sånne fingerplekk der. For å få litt sånn skarpere lyd når jeg trekker i strengene. Ja, ja, så blir det lenge det driver med det, så blir det vel hardt for hovedet med, kanskje. Ja, det blir hardt i fingertrykkene, vet du. Ja.
Så neglene knekkes, de sprekker jo hele tiden. Den blir jo, litt garvet etter hvert da. Ja, ja, ja. Så vi får litt arbeidshender vi også, selv om vi ikke får... Ja, på en eller annen måte så har du det. Ja, men håper jeg ser du, du har jo litt mer... Litt mer arbeidsnæva her. Ja, det han sa da, det et sånt som vi for noe. Så skal han bare halde igjen blyant, så blir det så søre tjukke hoved til det. Ja. Det er du som ute med den snefresen her. Ja. Så klart, det tar på nævane og må være ute i det været her, ja. Ja. Det var noe styrt. Det verste, men jeg har brukt også en god del mer gjennom tiden. Det var ikke gitar, det er så ikke jeg. Det er en god gammeldags band, vet du.